Hi Zimburgians, welkom terug bij een nieuwe video op mijn kanaal. Maar als ik een beetje zei, mijn merk er. En vandaag is het eerste keer dat we inzetten naar uitlaat controle. Hè? Dan uitlaat zijn voor ik gebruik de joystick in. Dus ik ga toch checken wat we in is. We hebben een X. Det blir jo jævlig, fy faen, det kaldt uten da. Det har begynt å bli jævlig kaldt. Først skal vi ta et lite kast med den kontrolleren inni en fjellvegg. Så vi får se hvordan det blir. Ok, ble den i det hele noe ødelagt. Ja, ok. Ok, jeg skal ta et kast til. Nå må han blitt jævlig ødelagt. Ja, ikke sant. Nå kan jeg faktisk nesten ta av L2-bøtten. Knappen. Bøtten, faktisk. Så jeg bare legger den der mens. Jeg har øksa her. Og leda. Så vi har øksa. Og vi har kontrolleren. Ok, jeg må finne til å sette opp kamera. Hvordan det men jeg, sorry, nå tenkte jeg innvikk. Altså, må bare ødelegge den, liksom, for å se hva som inni. Olé, da! Nå får jeg touchpaden, tror jeg. Så her touchpaden min. Holy shit! Hva inni da? Ok, jeg tror fortsatt det mulig å spille på den. Det sikte, det sikte, det sånn. Og så tror jeg kanskje at det går an å få trykke på runding og sånn også. Men det er ikke noe som prøver en gang. Så bare hiver den under sammen med alle telefonene jeg har lagt før. Det ligger der inne. Speed opp ryddingen. Even the turtles, you know, I'm gonna put it in. Tusen takk for at dere så på denne videoen. Det var etter hvert en veldig rar video. Men jeg trengte å bli kvitt kontrollen her. Så da tenkte jeg bare å gjøre den for dere. Men takk for at dere så på VoiceCrack. Takk for at dere så på. Trykk liker. Følg meg på Instagram. Ja, følg meg på Instagram. Trykk bella. Og snakkes vi. Ha det bra. My life is a party, my home is the club. I party like a rock star, dance until I drop my